Og så kommer det altså 6 menn på rad inn, og alle tepper og alt var borte. Og svær scene bak, og kjempescene. Og Gud, jeg sto der og skalv, altså, virkelig skalv. Og så tenkte jeg søren meg, jeg får vise at vi kan danse i Norge, og nordmenn kan danse. Main dans la main, nous étions protégés. Oi, jeg har født med epilepsi. Og min lege, som het Dr. Falk, det var et flott navn, han sa, la henne begynne å danse ballett for å bygge opp muskler og bli sterk i både ben og armer og hele din kropp. Jeg heter Grete Veslemøy Dale og døpt i Frogner kirke i Oslo. Jeg vil ikke si hvilket år, for jeg vil helst holde meg ung så lenge som mulig. Og det er det navnet jeg har danset under i alle de årene jeg har liksom vært profesjonell danserinne da. Det var derfor jeg begynte, for å bli sterk. Og når jeg da kom til Amerika, da hadde jeg jo, jeg var i 16 år, da bestemte jeg meg for at jeg skulle bli den sterkeste danserinnen i New York. Og ingenting kunne stoppe meg. Ingen. Absolutt ingen. Jeg er helt gæren da. Og så kom vi til Amerika. Og så begynte jeg på Balanchines ballettskole. Det kom 3 menn fra Radio City Musical inn i klassen på audition. Og jeg var jo livredd, for jeg ble jo satt inn i C-klassen. I det var alle de store danserne. Det ble tatt ut 8 stykker. De tok 1 ut av de 8, og det var meg. Det er mange om beinet. Det er ikke bare 1 bikkje. Det største, det var vel å komme inn på Metropolitan Opera. Som den eneste norske danserinne i Norge. Det var fantastisk. Det var et utrolig sted å være. Og Mr. Bing, som da den gang var sjef, kalte oss en familie. Og det var vi altså. Hei, du får ikke lov. Du får ikke lov. Nå kom katta. Hvor er han der? Og du har en følelse av at du aldri er god nok. Du må prøve å bli bedre for hver eneste forestilling. Det er krevende. Veldig. Og derfor det tar så mange år å bli en ballettdanser.
become a ballet dancer takes years and years Ja. of hard work. Det er en helt spesiell livsstil. Du må være tiltrukket av skjønnhet og glede og tanker og alt mulig. Og det er utfordrende. Today we do our pliés. Plié? Demi-plié stretches and strengthens young muscles. Demi-plié, a slow half bend of the knees, gives the dancer greater elevation and creates the appearance of lightness and ease. I like your altitude, Tanya. Du bruker kroppen din og med musikk og instruksjon. At de må trene og trene og atter trene og aldri gi opp. Det er ikke penger. Det er ikke berømthet. Det er oppgaver du får å gjøre. Jeg har vært heldig som har fått være i Amerika med de beste russiske pedagoger. Og jeg vet hvis et ungt menneske her i Norge skal reise til Amerika i dag, vil det koste en formue. Hvis jeg skulle leve om igjen, så ville jeg gjort akkurat det samme. Kanskje vært litt smartere. Hva som skjer etter døden? Jeg går jo ned i jorda som alle andre. Men jeg har ikke noe der å gjøre, så jeg går jo opp til himmelen. Det er mye penere der. Ja, først må jeg si tusen takk for meg og for dere alle. Det har vært helt fantastisk. Og jeg er veldig glad. Tusen takk. Ja, du skulle ha klem, jo.